Jeg blir alltid litt sånn, vent, jeg må bare. Ok, alle sammen, velkommen til Seriøs spørsmålstegn, a.k.a. Frida Show. Ny uke, nye medier, nye morsomheter. Jeg har med meg Malene Stavrum. Ja, hallo. Masterstudent og komiker. Det er meg. Og humorhattene på. Ja. Ja, humor. Det er humor. Det er jo det vi driver med her. Ja, bare se her. Det er strikk som fremhever dobbelhaka mi. Og det blir ikke bedre humor enn det. Nei. Jeg er tjukk. Så vi skal egentlig bare sitte her, mens ja. I ro. Ja. Med det. Takk for oss. Takk for at du så på. Neida, men vi har, eller Malene faktisk, har kommet med et innspill, fordi det er jo ingen som ser på det programmet her. Hei, Jørgen. Så da... Hei, Jørgen. Ja. Nei, det er sjefen min. Ja. Ja. Shout out. Jeg har ingen jobb. Du kan få min etter det her. Sweet. Ja. Så vi skal ha en ny ting. Ja. Og det er at først så skal jeg nå presentere da ukas viktigste nyhet for deg. Mhm. Eller jeg skal vise deg overskriften av bildet, og okay. Så skal du tenke sånn, hva handler dette om? Ok, ja. Jeg skal tenke det. Ja, så her er bildet. Ja. Ja, vi legger det på sånn fancy etterpå, sånn. Åja, oh, jeg er bare sånn. Ikke sant? Ok, ja. Gi med den. Ja, vær så god. Truer med Syria-angrep, venter på Trumps raketter, dette er Assad og Putins valg. Ja, ja. Hva den her handler om? Ja. Det handler om at det er veldig vanskelig. Ja, men de venter jo på Trumps sine raketter da. Ja. Så da har da Assad og Putin gått sammen og en liten diskusjon at hva skal vi gjøre mens vi venter på de raketterne. Ja. Og da diskuterte de at det er vel kanskje best å vente. Vente på å få og se hvordan rakettene ser ut da. For det er uten vits. Jeg tror det er litt sent når du først ser dem. Ja, men de må vente. Så det er deres valg. Det er det de har valgt, å vente? Ja. Oi, ok. Så de tålmodig fyrer. Tålmodig fyrer. Ja. Hva synes du om de? Nei, personlig så kjenner ikke jeg dem så godt, men som offentlig person, altså, han er Assad, ja, fin fyr, gay, Putin, han er sånn. Hvis du måtte valgt mellom å liksom gifte deg med en av de? Jeg må gifte meg med en av de. Ja. Vel, det spørs jo på hvem som fars evne. Ja. Og, men ja, der tenker jeg Putin, fordi han er veldig sånn beskyttende mot familien sin. Sånn. Ja, beskyttende mot Russland kanskje, men ikke. Jo, men tenk hvis Russland var barnet ditt. Ja, helst ikke. Nei vel. Ikke de. Neida, Assad da. Fint. Hæ? Ja, da hadde du valgt Assad. Ja, jeg tror det er fordi Putin er sånn veldig... se på meg. Så Assad litt kjekkere. Ja, litt kjekkere. Mm. Litt kjekkere. Nei, det handler jo da om at... det er en krig. Nei, da. Ah. Donald Trump, han truer med å angripe Syria. Ja. Fordi det er så kaos der nede, de surrer jo bare. Ja, så hvorfor ikke bare bombe de bort? Ja, så da venter jo da Assad og Putin på den reaksjonen da, for de er litt sånn, de må vente på hva han sier. Ja. Ja. Det var egentlig det. Så de venter da? De venter. Da hadde jeg jo rett da. Ja, det hadde egentlig det. Ja. Men det var ikke så vanskelig. Nei, det spørs jo hva som er. Men det jeg tenkte, vi kunne gjøre, eller det er ikke jeg som har tenkt det, det er Malene som har tenkt det, men... nei, nå må du gi det. Kutt ut. Kutt ut. Vi skal lage, slutt. Fordi vi, Malene og jeg, vi står jo stand-up. Ja, ja. Noen gang. Innmellom, av en eller annen grunn. Gjør det. Ja. Og derfor skal vi nå skrive hver vår vits da, om denne konflikten, om Trump og Assad og Putin og sånn. Ja. Så da skal jeg sette på klokka, mine kjære lyttere. Akkurat den overskriften. Ja, akkurat den overskriften. Mm. Men da skal vi da ta, vente på Trumps raketter, dette er Assad og Putins valg, ikke true med Syria-angrep. Ok, venter på raketter? På Trumps raketter. Trump. Dette er Assad og Putins valg.
Så setter jeg på stoppeklokke. Hvis dere ser her. Oi. Sånn. Og etter 5 minutter. Ja, kjør. Go. Jeg lover jeg skal spole dere fort. Du tar 3 minutter. Eller 3. Ja, 3. Ok, da blir det 3. Det skal bli for langt. Altså, vitsen skal ikke være 5 minutter. Nei, nei, men nå må jeg... Jeg angrer. Da det 1 minutt igjen. Ok. Ok, da teller vi ned. Si fra når det 3. 3 sekunder? Nei, 3 minutter. Ja, snart 3 minutter. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sånn! Ikke sant? Ja. Velkommen tilbake. Takk. Ja, ok. Nå er det scenen, ikke sant? Og ta godt imot neste komiker. Hold applausen oppe. Hun en kjempehyggelig jente. Ja. Marlene Stavrum. Takk. Hei, er det stemning her? Så fint. Jeg leste en overskrift nettopp i nyheteren som sto følgende. Venter på Trumps raketter. Dette Assad og Putins valg. At de feirer nyttårsaften sammen i år, eller? Ja. Men, altså, hva greia egentlig med Putin og Assad? Altså, hvis de absolutt vil se de rakettene til Trump, kan de jo bare spørre. Jeg har noen flere, men jeg vil ikke overkjøre deg, da. Takk for meg. Ja, hei, applausen oppe. Kjempefint! Da må du, ikke sant, presentere. Ok, velkommen til neste komiker, kvinnelig komiker. Wow, what? Hun heter Frida, hyggelig jente. Vær så god. Hei, det er så veldig hyggelig. Jeg liker at du må presentere at jeg kvinne. Ja, det må. Ser du, ser det ikke sånn ut? Nei, ok. Jeg leste en nyhetsoverskrift her om dagen, da, dere. Hva er egentlig greia med? Ja. Du kan ikke le. Åja, oh, det er ikke den meningen. Stand-up. Det du vant med, kanskje? Oi, oi, burn. Roast, sorry. Ok, ja. Kommer å se den går av. Jeg går av. Velkommen, Frida Andersen. Men hva er egentlig greia, da? Men, fordi det er jo det sto i nyhetene, at jeg har regnet med at det krig, ikke sant? Fordi de venter på Trumps raketter. Men så tenker jeg da, ikke for å være helt rip-off, liksom, men det høres ut som de planlegger nyttårsaften. Herregud. Ja, det står her, jeg hadde skrevet det. Veldig utydelig. Ikke, få se hva det står her. Det står det, nyttårsaften. Høres litt ut som de planlegger barnebursdag, eller noe helt annet. Men det som at Trump, da, han liksom den fyren som alltid på en måte må hoste, eller som må planlegge, og det han jævlig lei av, så han bare chiller, liksom. Det var en annen vits jeg skrev da. Herre Assad og Putins valg. Putin og Assad lager kalkunen. Du kan ikke avbryte når en komiker står på scenen. Ja, men du, your time's up. Det er meg igjen. For jeg konferanser. Siden Trump fikser rakettene. Hæ? Nei, det er ikke bra. Det er bra. Nei. Jeg synes, ja. Hvordan synes du det gikk? Veldig bra. Per? Hvordan synes du det gikk? Sånn, peke på meg og si, pek på den du synes er best. Meg er best. Takk for tilliten. Ok, ja, begge var dårlige. Ok, ja det, ja, fint. Da går vi bare videre, da. Fordi nå har vi jo, ja. Ja, men herre går rett inn i setlista mi. Ja, jeg skal ta dette denne i kveld. Ja. Ja. Ja, fint. Så får jeg stå først, da, så du stjeler litt sånn. Men det, jeg skal bare løpe opp fordi jeg konferanserer. Ok. Jeg er ikke det. Nei. Nei, fordi det her var jo kjempeseriøst, ikke sant? Altså en seriøs nyhet, da. Mm. Eller noe som er vanskelig å lage noe om. Ja. Men så tenkte jeg, da. Jeg tenkte det. Det var min idé. Ja. Tenkte sånn, hva hvis vi lager en morsom spøk om Sylvie Listhaug? What? Det er jo ingen som gjør. Nei. Så det er det vi neste vi skal gjøre. Så da får du... Sylvie Listhaug. Ja. Hvem var det igjen? Det er hun der i Stortinget. Hæ? Det er hun. Det koker her. Humor! Jeg vet hva han er. UB helse og omsorg. Nei, hva var det? Ja, ja, det er helse og omsorg. Mm. Ja. Nå starter vi igjen. Klokka. Klar, ferdig, kjør! Her er det 20 sekunder igjen. Oi. Oi.
Nei. 5, 4, 3, 2, 1, sånn. Ja. Ferdig. Da tenkte jeg, kanskje du kunne begynne. Ja, men det jeg som er ordstyrer. Ja, men vi ser jo hvordan du skriver vitser, så det blir best at du begynner. Ok, men da må jeg ha okay. introduksjon, ikke sant? I kveld, har vi en veldig flott komiker, kvinnelig komiker. Kvinne. Det går jo ikke, vi får se. Frida Andersen, vær så god. Hei, hei, og så utrolig hyggelig å være her. Nei, det er helt greit. Jeg dreper det nå. Det har du hørt at Sylvi Listhaug, hun er jo ikke lenger sånn... Ja, fortsatt. Sånn, ja, hun måtte gå som statsråd, eller hun ble stemt ut av Paradise, som jeg ville sagt. Ja, ikke, var ikke 110% ærlig der. Men det som at nå skal hun inn i på en måte helsegreia, fordi hun en gang på videregående jobbet på sykehjem, og det synes jeg litt rart, fordi altså en gang så fikk jeg penger på Vips etter jeg hadde hatt et one night stand, og det betyr ikke at jeg skal bli profesjonell prostituert av den grunn. Nei. Gjør det. Betyr det det? Jeg vet ikke. Men jeg fikk det. Spør du meg som publikummer? Ja, nå spør jeg. Nå er jeg liksom konferansier. Vel, ikke snakket med. Hei, hva heter du? Hvor gammel er du? 19. Men, nei. Fortsett, bra. Nei, men det var det jeg hadde. Ja. Ah. Takk. Det var veldig bra. Veldig mye sånn sammenligning, Paradise. Ja, jeg har alle faktorene der. På en måte, i oppskriften da. Ja. Gjennomfølelsesevn. Ja, det var jo skitt bra. Har du vært på kurs, eller? Ja, jeg har gått kurs. Okay. Er du komiker, eller? Hva? Nei, ikke det. Nei, det var bra. Nå ble det nesten litt... Ja. Ja. Jeg må jo introdusere. Ja, det må du. Neste mann ut er hun. Ja. Velkommen til scenen. Hun er veldig flink. Ja. Hun heter Mari. Velkommen. Marlene. Så, Sylvi Listhaug. Vet dere hvem det er, eller? Ja. Hun ble jo nettopp, det var sånn maleri av hun, sånn gatekunst av hun, og jeg tenker sånn, har hun virkelig så fine pupper som på det bildet? Fordi da forstår jeg hvor hun får skjørtliten fra. Boom. Sylvi Listhaug, eller Sylvi imot innvandring, am I right? Nei, hun jobber i helse nå. Leger uten grenser. De samlet jo inn 17 millioner kroner på Facebook som et motsvar mot at Sylvi fikk blomster. Og jeg lurer på om de i Leger uten grenser er litt sånn bitter, fordi her har de i mange år stått på gata i kulla, prøvd å verve folk. Dette er juks! Nei, ikke juks, jeg har ikke prøvd den før. Det var det vel? Nei, jeg har hørt den før. Ja, jeg prøvde deg, ja. Åja, oh sorry. Unnskyld. Jeg prøvde en idé her. Det har jeg endret på den. Skal okay. jeg begynne på Unnskyld, nytt? Unnskyld, ja. Begynne på nytt. Det var min feil. Jeg visste jeg hadde hørt den før. 17 millioner kroner. Bra. De har stått ute, ikke fått svar. Nei, fått noen penger. Og så en dag så får Sylvi blomster. Og alle bare, ja, jeg donerer alt jeg har til Leger uten grenser. Så jeg får meg møte da, i Leger uten grenser, der de viser en powerpoint da, og bare, ja, her ser vi løsningen, folkens. Det var at Sylvi fikk blomster. Takk for meg. Det Frida kritiserte meg for, er at jeg har lufta den hele ideen før. Det har jeg. Men jeg prøvde den aldri på scenen, fordi, som dere hørte, den sugde. Så det var liksom greit. Jeg synes det var fin, jeg. Takk. Det var morsomt å være dame. Det er morsomt å være dame, ja. Mm. Det, jeg føler liksom den... Det er sånn på puppene hennes, da det er sånn... What? Kan jeg si det som dame? Da kommer gutta til å le, ikke sant? Og så ja, får gutta du sykt mye jobber. Det er seg gjerd og... Ja, så... Gutta boys. Gutta boys. Ja. Ja. Hvorfor sier man gutta boys og ikke jenta girls egentlig? Og hvorfor Boom. Er det noe som heter guttastemning og ikke jentastemning? Jentastemning. Jentestemning, det er jentestemning. Ikke samme klang. Det er litt jentestemning nå da. Nei, så sitter vi og roser hverandre, sjalu på hverandres karriere. Ja. Men det går bra. Det
typisk. Vi er venner utad. Støttespillere. Vi respekterer hverandre. Ok, da går vi videre. Det ikke det. Og så hadde jeg da en idé til som vi kunne gjøre i dag. Det er skikkelig bra, for jeg kom på den. Det var meg. Jo, nå skal vi nå skrive da en vits. Du kan jo sjekke det notatet jeg sendte deg, så står det der. Nei, ideen din. Nei, men det er mitt notat. Ja. Vi skal nå skrive en vits liksom til hverandre. What? Som vi tror da passer den andre. Okay. Ikke sant? Utifra noe nyhetsaktuelt. Ok. Så du skal da skrive det som om det er jeg som skulle fremført det. Ok, da må jeg skrive tydelig da, så du skjønner det. Ja, ja, ja. Ikke skriv på trøndersk. Det er jo mitt skriftspråk. Så blir det litt vanskelig. Men skal jeg få en nyhetssak som du skal snakke om? Åja, ja. Eller skal jeg finne på en? ja, det var det da. Ja. Det var ideen min, så jeg burde vite det. Ja, det burde du vite, men jeg har jo min mobil her. Kan du se om jeg finner noe da? Ja, en nyhet? Ok. Ja. Jeg skal også finne en nyhet. Ja, hvilken side skal jeg gå inn på? Du følger. VG. Ok. Rival. Ok. Hvis jeg... Du går på Dagbladet da, sier det... Da tar jeg... Beste aviser. Ja, Dagbladet er beste. Oi, her var det jo mange. Det er som regel sånn. Jeg er klar i hvert fall, så whenever you're ready, på en måte. Har du ikke en liggende? Nei, du får ikke se. Nei, en annen enn da. Nei, nå må du gjøre det selv. Ok. Det var du som sa vi ikke var venner. Ja, greit. Det er greit. Da får du ikke noe spesialbehandling, heller. Ikke se på. Nei, jeg skal ikke se. Men hvor mange minutter? Eller? 4 du da. Ja, ok. Fordi det bestemte jeg. Jeg må skrive fint, så. Ok, klar? Ja, kjør. Jeg har startet den. Ja. Ja. Jeg har jo dyslexi, altså. Jeg skriver på trøndersk. Hæ? Du skriver på trøndersk? Jeg vet ikke om det er trøndersk, men det høres litt sånn ut i hodet mitt. Det er bra, så skjønner jeg det ikke. Kyssekund. Det ble ikke så bra. Ok. 10, 9, 9 8, 8, 7, 6, 6, 5, 4, 3, 3 2, 1. Ferdig, stopp. Kjempefint! Hvor fornøyd er du? Veldig, jeg tror jeg vil hjelpe karrieren din. Endelig så slår jeg gjennom. Ja, endelig slår du gjennom. Kjær. Ja. Da synes jeg du skal begynne. Ja. Ok, du interesserer meg da. Først må du bare, jeg må først vise saken til deg. Eller skal jeg si den først? Ja, det kan du gjøre. Ja, ok. Saken er da at Chave, nok en gang i trafikktrøbbel, tatt ut nyldig førekort 3 ganger på 4 måneder. Mm. Ja. Ok, da har vi første komiker. Er det to, sier jeg det? Er den ene? Ja, og så er det neste. Ok, greit. Hun er kjempekul. Takk. Og hun er ikke fra Østlandet, og hun skriver heller ikke på østlandsk, så nei, det blir veldig spennende. Ta godt imot Malene Tavrum. Kjør! Wow! Jeg mistet lappen igjen da. Typisk. Sånn som han Sjave, vet du, han fra Madcom, med den Begging You låta. Kjenner du ikke igjen? Jeg har den som ringetone. Sjukt deilig låt. Men jeg mistet lappen da, fordi jeg kjørte for fort. Jeg er ganske rask sjø, fordi der jeg kommer fra så, er vi glad i bil. Så nå må jeg ta bussen, og det sug. Litt som meg. Neida. Takk for meg. Må jeg huske å ta med lappen der? Ja, ja, du likte det selv da. Hva synes du? Jeg synes det var bra for sånn, fordi dere kommer fra glad i bil, ja, det vet du alle at vi trøndere er glad i bil, og jeg sug. den var litt på kanten, ja. TV, sånn. Ikke. Men hva synes du om
Skriftspråket, trøndersk, ja. Mitt skriftspråk. Jo, det er bare ser noe sånn komma-feil her, så ellers er det riktig. Så bra. Jeg var litt nødvendig som var litt usikker på om jeg skrev trøndersk. Ja, her er trøndersk. Jeg er ganske rask sjø. Altså, sjø er jo det gode gamle trønderske ordet. Ja, det er det. Som ikke da er hav, men det er... Ja, dere trøndag skjønner hva jeg mener. Hvis dere hører på. Shout out. Ja. Ja, dine nyheter. Nå var jeg jo litt YOLO og bare bladde gjennom og tok tre forskjellige, tror jeg. Ja. Så jeg husker ikke helt... hvis da, gi meg de. Jo, det stod en sånn plussak. Sånn, vet du at samboeren din sin baksmell kan bli din? Det var en sak. Og så er det at Northug opprører mange. Og så... Det enn meg? Hei, ja. Ja. Okay. Da ønsker jeg å komme til Frida Andersen, endelig med bra vitser. Burn. Ok, hei alle sammen. Jeg heter Frida, stygt navn, jeg vet. Nesten like stygt som humoren min. Visste dere, motherfuckers, at din samboers baksmell kan bli din? Det visste ikke jeg, fordi jeg har ingen samboer. Eller penger. Bam. Jeg er ensom. Ja. Så sant. Ja, det traff. Northug da, han opprører mange. Han opprører meg også, faktisk, i buksa mi. Takk for meg. Hyggelig er det. Ja, det er jo det. Og så leste jeg i Dagbladet, da. Fri, da. Jeg har blitt en sånn komiker, da. Klipp ut det siste. Ja. Jeg skrev ikke det siste. Det var ikke det det sto. Det stod å ikke tull med det er ikke gøy. Ja, men det synes jeg... Det er jo veldig litt, meg. Ja, det er kanskje litt er subjektivt, så jeg hadde noe med vitsene å gjøre, men jeg har aldri sett det jeg har gjort så bra før. På en scene. Okay. Det er det her jeg skal ha med meg i kveld. Hysterisk gøy. Hei, jeg heter Frida. Stygt navn, jeg vet. Det er humor. Det er humor, det er jo derfor vi er her. Det er humor, det er veldig bra. Ja. Så jeg må bare tørke tår. Ja. Og så da, det var jo veldig bra. Takk. Fer, hva synes du? Må jeg svare? Nei. Men det går bra. Det... Klippet. Ja. Fint. Det var et kommentar til det siste. Ja. Seriøst, gjør det. Nå er vi ferdige. Vi er ikke ferdige. Nei. Du trodde det, du, nå. Jeg hadde pakket sekken og på vei ut. Ja, vi er ikke det. Fordi det har jo rørt seg litt i sosiale medier den siste tiden. Ja. Og nå skal jeg, ikke sant, nå skal vi få opp noe på skjermen. Mm. Ja, vent da. Ah. Det har vært litt kult hvis det skjedde samtidig. Ja. Nei, men da, nå skal jeg bytte det tilbake. Ja. Og da... Gjør bare sånn her. Ikke sant? Og så bare later vi som de siste tre minuttene ikke skjedde. Og nå skal vi avslutte dagens sending. Mm. God helg til alle mine følgere, til Jørgen. Takk for at du kom. Hyggelig å være her. Ja, nå skal vi gå og jobbe litt med vitsene våre etter i kveld. Skal vi være ferdig? Tror det er fint. Det går fint. Jeg heter Frida, så du knar om. Jeg vet det. Det er jo ikke det. Det svei litt, faktisk. Nei, ja. Men det er jo det som er humoren, at Frida er jo ikke et stygt navn. Nei, det er sant. Så jeg føler sånn, what? Publikum bare, hæ? Frida er ikke et stygt navn. Og så bare, ironi. Mm, hun er morsom, hun. Det er morsomt, hun. Men jeg er ganske rask callback til min vits. Har du noe du vil si? Liksom straight in the...
Les nyheter. Ja. Ja. Ja, stort bilde hvor vi bare, ikke sant, avslutter. Det min greie.